K2 Dispatch LT den letteste støveren i Dispatch-serien. Dette støveren for deg som ønsker en lett, god toppdurstøvel med fullblods kjøreegenskaper. Her har vi en god funksjon som gir ekstremt godt gåutslag. Den har et varmetilpassningsdyktig skall. Støvelen kan også varmetilpasses eller tilpasses ved bruk. Den har også snøring i front i innerstøvelen for bedre hælgrep.